Kolosserbrevet 8:14. Enska King James. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Through his blood stendur her. Gamla danska. I hvem vi have forløsning ved hans blod, nemlig syndernes forladelse. Luther. An welchem wir haben die Erlösung durch sein Blut, nämlich die Vergebung der Sünden. Guðbrandur. Á hverjum wir höfum endurlausnina fyrir hans blóð, sem syndana fyrirgefning. Gegnum blóð hansara, eller fyrir hans blóð, gegen sein Blut, ved hans blod, through his blood, stendur her og i rætta teksten. Til tuttingar mykje. Hesen sataniske utforhala i liknaren Victor Danielsen, han sier, og i hånden har vi endurløsningsna, fyrirgevning syndana. Kvosso? Tur onka syndana fyrirgevning utan Jesu blå, det kan jeg bare fortelle der. Heldig ikke bare jøgne vatten, det er jøgne Jesu blå. Jøgne Jesu blå. Hesen Alexandrianaren og liknaren, Jakob Dahl, han sier, som vi har endurløsningsna oi, fyrirgevning syndana. Jøgne blå hansara manglar. Hetta lorsti her, jeg får slett ikke høyt til hele, jeg får slett ikke skil på det. Sånur never fruja, endurløst okkun. Fyrirgiv alla synd okkara, sånuren stendt slett ikke ui her. Sånuren stendt ikke ui her, ikke stendt ui her. Og blau i veksjåvande, til det stendt av Alexander Skunsante. Legg annars merke til, bara som at eiga ting. Her stendur in whom. Whom har vi en person at gjøre. In whom. Whom viser atter til en person. Så hikker du i vers i åren. Her stendur into the kingdom of his dear son. Da så står i son, så stendur in whom. Hva viser så whom til? His son. Så er det hvordan grått King James mal er. Det samme hever du av gamle danskon. Jeg leste av gamle danskon. I sin elskelige søns rike. I hvem vi have. I hvem. In whom. I hvem vi have. Hatt det bibelsk mal. Jeg har sagt det vet du kun i 11 år. Til lortet ikke. Luther hat zu dem Erbteil der Heiligen neu. In das Reich seines lieben Sohnes. So stendur an welchem. Til det samme som in whom, i hvem, an welchem. Guðbrandur. Og hever oss innsett i riki sins elskulega sonar. Sonar, det så står det. Så stendur av hverjum. Hverjum, i hverjum fall, ta viser til og i hverjum. Og i hverjum, og i sinni hansara. Hatt det bibelsk mal? Hatt det årene i bibelene? Du kanst lære det her. Hatt det ikke rakettvoisent. Du kunne lære alt annet som du vilja, men å lese bibelene, det skal det slett om.
føreska King James. Og hever omsett okkun inn i kongadømme kæra sonar sunds, omkylda. Og i kvarjon vi hava endeløysing. Og i kvarjon, her sender enda et lite P atanfyrir. Og leser du fremst du søyer og i føreska King James, så stender her at høyda stender P, så merker det person, ikke ting. Det vil si enda hever du lite P-standande her som sier hette en person, og i kvarjon kan være et ting, men i kvarjon vi en P til en person. Så er det som vi tar endeløsningen oi, til snatchemal, til bland blablabla, til tvattel. Bibelen skal ikke være tvattel. Til kunne lære alt annet, til lære å bruke telter, og bruke, altså, alt det her, til vårt. Logga av og downloada og hva søren var det, bruka Facebook og ditt. De skulle do alt det, men lære å lese Bibelen, det vil ingen lære. Det nye for alt lovmarsk. Det er ikke bare noe som jeg halte til det. Du kanst vurst lære deg at lese føresko King James, akkurat som engsttalende lærer seg å lese engelske King James. Hun røyste ørvuse, hun er ikke svær. Det er bare et nytt ting du skal lære. Det er ikke 2 måneder. Leser du igjen kvann det i 2 måneder, så do du det. 8 syr om dagen. Hva er det langt at jeg kan lese 8 syr om dagen? 3 kvarter. Jeg leser ikke kjøtt, men jeg klarer 8 syr på 3 kvarter. Og så løs kommer man at elska Guds ord. Jo mer du kjenner Guds ord, jo mer kommer du at elska det. Og jo mer du langt elska det og kjenner det, jo mer vil du kjenne det mer. Og jo mer du kjenner det mer, jo mer vil du elska det. Og jo bedre smakka det. Et bautjena. Et ikke hesa bautjena. Et ikke hesa bøkene. Et ikke hesa bøkene. Vi har sånn bøkene for å sande med til tenner. Et hesa bøkene. Heter manna fra himmelen. Hun er lykka som alle disse her. King James, gamla danska, Luther og Gudbrandsbibelen. Som alle er tuttar fra samme grundarleie. Textus Receptus. Hesir her mennir tuttu ikke en gang for alle fra som utgave av Textus Receptus. Sommer tuttu Erasmus, sommer tuttu Stefanus, sommer tuttu Besa, King James tuttu et stav av öllun og valde det besta på seg ur öllun. Utgaven av Textus Receptus. Et bøkjena. Amen.